Vi begynner å ta det pent ut på. Pass litt rundt den der pallen inne her da. Vi har et hør der, så nå er det litt viktig. Det kan gjøres fiskelykke. Flaks! Yes! Dæven er... Nå skulle jeg ha sett meg henne hjemme nå når jeg har vært så kjapt. Lykketrolle. Nei. Jo. Nei, Harald. Nei, oi! Ikke når jeg hører det nå. Det er noe som er vann i en gang. Oi. Nei, nå får den. Nå får den. Jeg vet ikke hvor det ble han, her er det. Får ned i barskapen. Ja, røkt inn der. Oi, ja. På menyen var godt. De sitter litt krokene, de slette krokene på tre pilkene. Sitt bom fast. Det er skikkelig. Prat! Jeg har ikke tid til å prate, nei. Gud, nå er jeg gal. Vi har to på en gang, vet du. Den ene datta opp og hører det her. Jeg blir så skjærlig. Hvis det er nok, så fisker jeg alt mye. Oi! Skal du mormyske han, Hilde? Ja, skjøy. Au! Jeg fikk kroken i fingeren. Oi, ja, men hopp om Mike spiller ikke noe. Det kan vi ha i to. Dette er det verste jeg har vært med. Ja, skjøy. Ja, men ikke sommeren snører det, sånn at du bare har kommet inn der. Helt nok, vet du. Ja, det er mye til noen. Litt høy, mamma. Fisker nummer 9 fikk en fisk til. Helt råkig. Nummer 38, kjempefin rød.
jeg mistet tellingen selv. Det blir jo jogge rundt litt da. Ja, nå har den en tell. Det er helt rått. Ja, nei, det er eventyrlig.